bare 6 år gammel begynner Aurora Aksnes å komponere melodier. Når hun er 10, skriver hun tekster til. Og manager headhuntet henne etter en skoleavslutning. Var fint? Ja. Okay. Det funker. I went too far and kissed the ground beneath your. Her spiller Aurora inn debutplaten, som 2 produsenter og 3 plateselskap pusher for å gi ut. Vi skal være ferdig med platen i dag. For da superstjerne Katy Perry med 69 millioner følgere på Twitter lenket til Auroras video, tok interessen helt av. At hun delte det på profilen sin, som var veldig fint gjort, da, som betyr mye selvfølgelig, fordi at hun har flere millioner følgere. Så det hadde jo en stor påvirkning på meg, og jeg fikk veldig mange nye tilhengere av det, som var veldig greit. Hun øver før konserter i USA og Danmark når vi forteller om enda en tilhenger. Bjørk. Jeg er veldig fan av Bjørk. Hun er en sånn energikilde, som på en måte unge artister som også er litt sånn følsomme kan føle på. Fordi musikken åpner for følelser, klarte mamma å overtale Aurora til å la andre få del i magien. De kan brukes! De er for lyse! De kan brukes! Lyden av Aurora, det er alle stemmene hennes, og det er fraseringene. Jeg kan bare høre den i alle. Andre. Det er spede Aurora som har siste ord i en bransje som vil skape en ny superstjerne. Til mange som har mening om produksjoner, så er det jo Aurora som, når vi har de siste fightene, så er det hun som tar styringen. Nei, ikke i den. Han kan være litt sånn rundere. Mer sånn fight i stedet for. Jeg har kjepet ganske mye. Men det er vanskelig å gi kontrollen videre. Når man har så mange ideer og meninger selv også. Jordnær. Ja. Ja. Selv om hun har blitt tatt med på en reise som er helt usannsynlig for en 18-åring. Jeg var på en konsert med bare de to. Da var jeg en av de som satt og kjente det nedover ryggen. Blanke øyne og personlige tilbakemeldinger som Aurora tar seg tid til å besvare. Jeg setter av rundt 1,5 timer til å svare på alle de meldingene. For det er veldig personlige meldinger jeg får. Der folk skriver om vonde opplevelser. Er det på meg nå? Ja, jeg er. For Aurora er det viktigere å være seg selv enn å gjøre det stort. Vil du ha en frosk? Nei, takk. Du vil ikke ha en frosk? Du kan takle egentlig alt. Alle dumme meninger, bare du er stolt av deg selv. Egentlig. Så det er det viktigste.